De første vandrere. Etter at romantikkens landskapsmalere og diktere, påvirket av strømningene fra Europa, hadde lovprist naturen og folkelivet i bygder og på fjellet, og etter at vandringspionerene hadde gjennomstreifet de sentrale i fjellstrøk, ble den norske turistforening stiftet i 1868. I denne boken forteller jeg om noen av dem som reiste og vandret i Norge i årene fra omkring 1814 til den norske turistforenings stiftelsesår. Einen er ytterst vill og rettsom. Jotunheimen oppdages. Nogle efterretninger og med titel Ubekjent stykke av det sønnfjelske Norge. Denne overskriften sto i ukebladet Bustikken den 21. september 1820.